Ja, etter 182 dagers dragkamp valgte regjeringen i dag å redusere den mye omtalte lakseskatten noe, ut fra det de foreslo i slutten av september i fjor. Den effektive skatten går dermed ned fra 40% til 35% i forhold til høringsforslaget, etter at det er gjort justeringer både på bunnfradraget, altså hvor mye du kan trekke av før det skal beregnes skatt, og produksjonsavgiften. Men Geir Ove Ystmark, administrerende direktør i Sjømat Norge, er det nå jeg skal gratulere deg med vellykket lobbykampanje? Nei, på ingen måte. Det vi ble presentert for i dag var for oss nedslående nyheter. Vi må huske havbruksnæringen betaler alle ordinære skatter. Det var på plass et godt skatteregime for mer skattlegging av havbruksnæringen. Så vedtok regjeringen at man skulle innføre en ny skatt på toppen av det, med tilbakevirkende kraft fra 1. januar. Og det med en modell som ikke var tilpasset havbruksnæringen, og på et nivå som vi mener er betydelig høyere enn det regjeringen har gitt inntrykk av. De endringene som ble lagt frem nå var å bygge på den samme modellen. Det var ikke å utrede nye skattemodeller, og det var ikke å ta inn over seg at det å innføre skatt med tilbakevirkende kraft er galt rent prinsipielt sett. Men dine medlemsbedrifter får lavere skatt med dette forslaget sammenlignet med det som ble lagt frem 28. september? Ja, men det forslaget som ble lagt frem 28. september i fjor var et høyst rimelig forslag, og det er en veldig byråkratisk modell. Det som hadde vært riktig å gjøre, det er å innføre nye skatter på havbruksnæringen sammen med andre skatter. Vi har nedsatt et skatteutvalg som skal se på skattesystemet bredt, ikke bare på havbruksskatten. Det hadde vært fornuftig å ta den diskusjonen først, og så lande hva som måtte være av særskattlegging på havbruket i neste omgang. Men det kan jo ikke være slik at hvis du driver lønnsomt i distriktene, så skal du særskattlegges ekstra høyt, men hvis du driver for eksempel Finn.no eller advokatbransjen eller eiendomsbransjen, så avventer til bare en skatteutvalget. Vi bør ta alle næringer likt og behandle dem på en bred måte. Finansminister Trygve Slagsvold Vedum fra Senterpartiet, lønnet det seg likevel i kroner og øre for sjømatnæringen å rope høyt og lenge? Vi har vært opptatt av å ha en skatt som gjør at de som har ekstra høye inntekter på å bruke fjordene våre, de skal betale en andre av sitt overskudd tilbake til kommunene, kystsamfunnene og kystfylkene, og oss til fellesskap. Og det har vi selvfølgelig vært opptatt av å lytte på både kystkommunene, kystfylkene og næringene. Og en av tilbakemeldingene var jo fra kystkommunene at de fikk en for liten andel. Derfor har vi justert det, så at kystkommunene sitter igjen med mer, og så at kystfylkene sitter igjen med mer. Så du har hørt mer på dem enn selve næringen da? Jeg har hørt på selvfølgelig både på næringen og de folkevalgte som bor etter kysten. Og det vi har gjort justeringer når det gjelder da, og for næringen, så er det jo ikke minst det her med produksjonsavgiften, at den blir da på 90 øre i stedet for 1,12, for det var snakk om også naturressursskatt som ikke blir der. Det skaper mer trygghet for lokalsamfunnene, men også blir det en litt lavere grunnavgift også for næringen, en lavere skatteprosent og bedre fradragsordninger. Og så er det jo veldig viktig å få sagt at her er en kontantstrømskatt, det vil si at det er en skatt på overskuddet ditt, så når du har store overskudd må du betale mer, men når du da gjør store investeringer så får du også et direkte fradrag, så det er en investeringsvennlig skatt, og du skal skatte mer de dagene du har store overskudd. Men hvor mye skattepenger får dere da inn? Ja, det vil variere fra år til år. Nettopp i år der lakseprisen er lav, så vil det nesten bare være kommunalsektor som får pengene, for da blir det ikke så store overskudd. Men i overskudd, år der det er store overskudd, sånn som det ser ut det kan bli i år, da vil det bli store overskudd til de som eier selskapene, men også mer da til fellesskapet, til å finansiere sykehus, politi, som finansierer Norge. Og det er den norske modellen, det har vi gjort på vannkraft, en kjempesuksess, vi har gjort på olje og gass, vært en suksess. Nå gjør vi det på havbruk, og det er en del av det spleiselaget Norge er. Men i september så var dere jo ganske klare på hva vi kom til å få av skatteinntekter. Hvorfor er det blitt så vanskelig å beregne nå? Ja, de tallene der var jo ut fra de historiske tallene som lå til grunn da, og ut fra de historiske tallene så var det et riktig anslag å komme. Men så vet vi jo at lakseprisen er en pris som varierer mye fra
etter hvert år, og i år så har lakseprisen vært rekordhøy, som gjør at det kan bli veldig stor overskudd hvis den lakseprisen holder seg så høyt resten av året. Og da må vi selvfølgelig, når vi skal legge fram statsbudsjettet til høsten, prøve å se med året mest mulig under ett. Så markedet bestemmer rett og slett skatten? Ja, husk, de årene det blir veldig store inntekter i fellesskapet, så blir det også veldig store inntekter til selskapene, så det er en vinn-vinn-situasjon, både for selskaper og fellesskap, de årene det blir høyt. Helt ut sånn fra mannen i Bergen, men stortingsrepresentant Helge Orten fra Høyre og medlem av finanskomiteen. Dere har jo lov til å fjerne hele denne skatten hvis dere kommer til makten i 2025. Hvor skal dere hente de inntektene fra da? Altså hvis vi går 2 år tilbake i tid, så etablerte vi en produksjonsavgift. Og det er jo ikke sånn, og den kommer jo i tillegg til ordinær beskatning. Det var et bredt forlik omkring i den gangen. I tillegg så går jo også auksjon, altså nye tillatelser ut på, altså solgt på auksjon, som gir også inntekter. Og det er jo sånn sett så betaler jo næringen for den rettigheten til å drive basert på nytt volum. Poenget er at nå vil det komme en skatt, og skal dere da fjerne den og hente pengene et annet sted? Jeg skal komme til det, fordi at det vi ser for oss, og vi har lyttet til det som har kommet fram i høringsprosessen. Og næringen selv har sagt at de kan bidra noe mer. Ja, flott. Det betyr også at vi har skissert en modell for hvordan de kan bidra mer, og da har jeg sett til Færøyene og en modell som er mer en inntektsgradert produksjonsavgift. Og helt betyr, annerledes enn denne? Ja, egentlig en videreutvikling av den produksjonsavgiften som er i dag, men når det er gode år og høye priser, så betaler du også mer avgift enn de gjør i dag. Det vil komme mer. Var det ikke det de skulle gjøre da? Hva sa du? Var det ikke det regjeringen skal gjøre? Nei, regjeringen etablerer jo en overskuddsskatt som er på 35% nå, og det er jo marginale endringer egentlig sammenlignet med det høringsforslaget som var sendt ut. Så det er en ganske betydelig mer beskatning av en hel næring, som gjør at du tar ut veldig mye av den grunnlaget denne næringen har for å utvikle både arbeidsplasser og virksomhet fremover. Så dere kommer ikke til å støtte denne noe bredt forlik på Stortinget? Nei, vi kommer ikke til å støtte den, og vi kommer til å egentlig heller oppfordre regjeringspartiet til å komme oss i møte og si at ok, nå utreder vi alternativet og ser vi på det, for hvis du kunne hatt en inntektsgradert produksjonsavgift, så er jeg helt sikker på at vi også kunne hatt et bredt forlik på Stortinget. Regjeringen må jo da også søke støtte i Stortinget for å få flertall. Som regel snakker de først med SV. SV takket nei til å være med i Dagsnytt 18 i dag, så vi gikk et knepp til mot Venstre. Stortingsrepresentant Geir Jørgensen fra Rødt og medlem av næringskomiteen. Da jeg snakket med deg tidligere i dag, så var det heller ikke du fornøyd, men det var fordi at dette gikk feil vei. Sett med dine øyne. Ja, da regjeringen har gjort en retrett i forhold til sitt opprinnelige forslag, som var på 40% grunnrenteskatt. Og det er jo veldig godt utredet, ikke bare av Finansdepartementet i regjeringen sitt forslag, men det forslaget som kom i 2019, da Høyre satt med regjeringsmakten, og som et bredt sammensatt ekspertutvalg la frem, de peker også på 40%. Så du mener det er riktig nivå? Ja, det er riktig nivå, men siden den gang så har det jo skjedd mye. Vi har jo sett at marginene til denne næringen har økt. Utbyttefesten vedvarer, og det er all time high for festen i toppetasjen nå, så vi er også villige til å gå lenger enn 40% her, og da er vi... Hvor mye da? 48? Ja, du skal jo dette gå en runde i Stortinget. Det er vanskelig å peke på et tall. Jeg ser SV har peket på 48%, og det kan også være et riktig tall. Men det som er viktig å si er at her er det altså et stort handlingsrom for regjeringen til venstre for sjefer å finne frem. Og det er altså sånn at Høyre har jo gått ut av regjering for 2 år siden, så det var jo ingen grunn til at denne politikken skulle leve videre nå med en ny regjering. Men vil du da helst samle et flertall til venstre eller til Høyre, Vedum? Og du må jo da tydeligvis endre det uansett. Nei, det er ikke tydelig i det hele tatt. Jeg mener at vi har et veldig god løsning. Også har vi et bunnfradrag også på 70 millioner. Nettopp. Jo, men jeg bare tenker du må ha et flertall i Stortinget. Jo, men nettopp med det bunnfradraget gjør at vi legger rette for en variert næring, også mindre og mellomstore. Altså, du må ha 70 millioner i overskudd for å komme i grunnrenteskatteposisjonen i det hele tatt. Det er ganske betydelig bunnfradrag det. Og så er det som er målet vårt, er jo at når vi da har jobbet gjennom det, sett høringsinnspillene, det er at når vi lander her, så skal det her være en skattemodell som står seg
over 10 år fremover, akkurat som de forrige gang man har gjort den type store skattegrep, både på vannkraft og olje og gass, så har det stått seg i lang, lang tid og vært på finansiert fellesskapsoppgaver. Men her er det Høyre om 2 år, så overlever de ikke. Ja, Høyre kommer ikke til å gjøre det om 2 år. De sier det nå. Jeg erfarte det også sist når jeg var landbruksminister, så sa de skulle fjerne noen tollregler for norsk næringsministeri før de tok av seg frakken. Det sto, de er der fortsatt, for de fjernet det ikke, og de kommer ikke til å gjøre det her eller nå. Det er bare om å gjøre for Høyre å skape mest mulig bråk, mest mulig støy. Nå, men du garanterer at denne lakseskatten fjernes? Det går ikke an å sammenligne det her med ostetoll. Nei, men det enda, det var, ja, man, den var det lettere å fjerne, denne ordningen her. Men nå handler det om at du gjennomfører en veldig uryddig prosess. Det var vedtatt sammen med SV og at denne skatten skal virke fra 1. januar, lenge før høringsfristen var ute. Nå først ser vi hvordan den skatten skal se ut. Det har satt en hel næring i stor politisk usikkerhet, som ikke vet hvordan de skal forholde seg med investeringer fremover. Nå ser vi at også ordrebøken i leverandørindustrien i denne bransjen er ferdig med å gå tomme. Og så er vi helt sikkert så permitteringer og eventuelt oppsigelser fremover. Og det er jo en veldig alvorlig situasjon. Det har gjort en elendig prosess, og det gjør jo at det også er ekstremt vanskelig å finne noen brede forlik. Og det som, nå må vi ta en fot tilbake igjen, jeg håper at partiet, regjeringspartiet på Stortinget kan være med oss på å si at nå utreder vi alternative modeller. Vi ser på det som har kommet inn i høringsprosessen. Det har en legitimitet også i næringen. Og næringen, men det har jo brukt et halvt år, da. Ja, det er merkelig nok. Men det som er, altså, men dette er jo en del av en lang tradisjon i Høyre. Altså, de sa akkurat det samme om vannkraftbeskatning og eierskap av starten av 1900-tallet. Da kalte det panikklover. Nå er det uryddig. Men poenget er jo at i Norge så har vi hatt en tradisjon og en historie på at hvis du har veldig store overskudd på å bruke naturressursene, så må du bidra litt tilbake igjen til lokalsamfunn og til fellesskapet. Men der er jo alle enige. Det er jo måten det gjøres på. Jo, men her er nettopp at du skal bidra de årene du har store overskudd, og det er det som er det fine. Selvfølgelig skal de familiene, de aksjonærene, de skal kunne sitte igjen med utbytte, men de må dele litt mer, og så ser vi jo at 60% av samlet volum kontrolleres av 5 store selskaper. Der er det også veldig stor utenlandsk eierskap. At de eierne må bidra litt mer tilbake enn til kysten, det er både rett og rimelig, og det er Norge, det er sånn vi har finansiert Norge. Og da vil jeg bare hente inn, Ystmark, Jens, som er i studioet vårt i Bergen, og sitter ikke her sammen med oss. Blir det så ille da? Ja, når jeg hører Trygve Slagsvold Vedum omtale en så grov økning av skatt som litt mer skatt, og som om også havbruksnæringen ikke har bidratt tidligere på noe spleiselag. Havbruksnæringen har betalt alle ordinære skatter fra dag 1 av, og har bygd opp denne næringen med høy privat risiko. Vi har fra dag 1 av, når det begynte å bli overskudd, betalt for tillatelser til staten. Vi har altså tatt ut grunnrenta fortløpende. Det er ikke lagt opp til noen historiske fradrag. Det er ikke lagt opp til at denne næringen skal få en skattemodell som er tilpasset til en industriell produksjon, som er vesensforskjell fra både olje og vannkraft. Og i tillegg til det så er det slik at havbruksnæringen er i motsetning til både olje og vannkraft som betaler for tillatelser. Jo, men nå tar du hele næringen igjen. Altså, spørsmålet var egentlig, er det ikke slik at det er ganske få selskaper som da rammes, om du vil, sett med dine øyne, skatten med denne justeringen av bunnfradraget? Nei, det er mange selskap som rammes enten av produksjonsavgiften og eller av grunnrenteskatten. Også er det en ekstremt byråkratisk system hvor man får legge inn i systemet at hver omsetning, hvert salg skal rapporteres inn til en prisråd som skal vurdere hva som skal være prisen. Det vil bygge mange statlige arbeidsplasser, mye byråkrati, og det er ekstremt krevende, ikke minst for mindre oppdretter. Okay. Så har jeg ikke møtt et selskap, hverken stort eller lite, som har sett på dette som et godt forslag, eller som noe som et lite moderat. Ingen liker skatteskjerpelse uansett, kanskje. Jørgensen? Ja, når vi hører på både Ystmark og Orten her, så er det ganske tydelig at det største problemet med hele grunnrenteskatten er at den ikke er innført for lenge siden. Det er så åpenbart at denne debatten skulle ha kommet før at de her enorme kapitalkreftene som har fått så stor makt på kysten får lov å definere hele greia. Og vi skal huske på det at et sånt selskap som SalMar, i denne tida med grunnrenteskatt og debatten har gått, så klart de altså bare på ett kvartal, fjerde kvartal i fjor, å ta ut 2,6 milliarder kroner i utbytte, og halvparten gikk da altså til familien Witzøe. Vi er nødt til å ta den debatten, og vi er nødt til å ta den nå. Men det gjør vi jo nå da, Orten. Ja, altså Rødt vil jo alltid synes at det er et problem at en bedrift tjener penger, og det er jo helt meningsløst, fordi det er jo hele grunnlaget for faktisk alle de arbeidsplassene vi har langs kysten. Dette, jeg vil påstå at framveksten av oppdrettsnæringen er en av de største og beste distriktspolitiske tiltak som noen gang er gjennomført, rett og slett fordi det skapte arbeidsplasser i utrolig mange kystsamfunn langs med hele kystlinjen vår.
Og så er det jo en gang så blir det mer skatteinntekter i kommunene der de holder til. Ja, absolutt, og det er fint, og det vil det også med våre tenking omkring dette, fordi at vi tenker at hvis vi nå lytter til næringen og lytter til innspillene fra lokalsamfunnet langs kysten, så kan vi etablere en produksjonsavgift som er gradert, der du betaler mer avgift når du tjener mye penger. Det gir litt av den samme effekten som Vedum peker på, men samtidig innenfor en mer moderat ramme, men også gir noe mer penger i kassa. Det har næringen sagt seg villig til, og synes det er fint, og det tenker jeg at det gjelder å bruke den muligheten. Hva er den store forskjellen på det som Høyre sier om hvordan næringen skal beskattes, og måten du gjør det på, Vedum? Det er egentlig to ting. Hovedsak to ting. Det ene er det bunnfradraget som Høyre frem til nå har vært veldig kritisk til, men vi har vært opptatt av at vi skal ta vare på mangfold i næringen, også mange av de små og mellomstore. Derfor har vi også innført en rabatt i formuesskatten for de ikke børsnoterte selskapene. For vi mener at det er også viktig å klare å ta vare på det mangfoldet, for det er fantastisk mange flinke folk. Og så ønsker vi en overskuddsbasert skatt, som gjør at de årene du må gå med overskudd, så skal du betale mer. Men så, i bunn så har Høyre nå liksom akkurat nå, i hvert fall i lobbykampens hete, bare argumentert mest mulig mot for at vi ikke skal ha en modell som gjør at de her største selskapene skal bidra mer tilbake til fellesskap, og det er en ærlig sak. Men jeg mener at vi trenger at de som har aller størst overskudd, de må bidra litt mer. Og så skjønner jeg at ordet litt mer kan være provoserende, men det er nett og slett fordi at det her er det store overskudd, og da må man bidra. Det er Norge, og vi har hatt en lang tradisjon på det, både på vann og olje, og jeg håper at Høyre besinner seg litt, tenker seg om, og ser at som det nest største partiet på Stortinget, så er det også dems interesse at vi får til en løsning som kommer til å stå seg over tid, for Høyre kommer til å styre på den modellen når de kommer i regjeringsmakt en gang langt. Ja, kort til slutt, Orten, forutsigbarheten her, det er og blir at dagens modell blir den vedtatt, så skal dere fjerne den. Altså, vi kommer til å gjøre endringer hvis vi synes det er nødvendig, og det ser jo helt, jo, men altså, dette her er, vi ønsker en annen modell, og det er jo helt åpenbart at det vil være en modell som også har en forankring både i lokalsamfunnet langs kysten og i næringen, som gjør at vi også får inn noe mer penger, og det tenker jeg at det er en bra modell å jobbe videre ut fra, og jeg håper og virkelig og tror at også finansministeren kan besinne seg, og at hans parti på Stortinget, både Senterpartiet og Arbeiderpartiet, kan komme oss i møte. Fordi hvis vi setter oss ned sammen, utreder alternative modeller, blant annet denne inntektsgraderte produksjonsavgiften, så er jeg sikker på at vi også kan skape et bredt fundament i Stortinget. Dere kan få fiske mer hos hverandre i programmet Debatten på NRK1 senere i kveld. Helge Orten, stortingsrepresentant fra Høyre, Geir Jørgensen var med oss fra Rødt, og finansminister Trygve Slagsvold Vedum fra Senterpartiet.